Så vi går i gang igjen. Jeg håper jo at dere hadde fikk summa litt nå i pausen og fikk avklart hvis det var noe som dere lurte på. Så kommer vi jo alle sammen til å være her etterpå, sånn at det er bare å komme frem og stille spørsmål. Da er det Linda Lykke som skal fortsette med oppgjørsform. Rutinene for utbetaling. Det vil være en utbetaling per kvartal, både for kommuner i modell A og i modell B. For kommuner i modell A så vil det da være en korreksjon etter avsluttet kvartal med et etteroppgjør av akontoutbetalingen. Og justering av neste akontoutbetaling. I tillegg så vil det være i løpet av året vil det være et justeringsoppgjør, både for modell A og B. Og her er det da lønns- og prisveksten som kommer inn. I modell A så er det også gitt åpning for at dersom det er endringer i de forutsetninger som er lagt til grunn, som vil være vesentlig for prisene, så vil det også korrigeres for. Så en nærmere beskrivelse av korreksjonen i modell A. I 2016 så vil da akontoutbetalingen tilsvare uttrekket lønns- og priskorrigert. Fra 1.5. så skal alle vedtak og revurderinger gjennomføres etter nye kriterier, og de skal da kodes i fagsystemet i henhold til spesifisering i prismodellen. Så på den måten så vil prismodellen fases inn i løpet av året. Og korreksjonen vil da bestå av nettoendringen av nye vedtak, revurderte vedtak og avsluttet vedtak. Og så da til slutt så skal jeg si litt om oppstartsåret. Om vi da har oppstart 1.5, så blir det litt spesielt. Rammetilskuddet som utbetales til kommunene utbetales i 10 terminer. Hvor det da ikke er utbetaling i juli og desember. Og det vil si da at i begynnelsen av mai så er allerede 5 terminer utbetalt, altså halvparten. Og resterende gjenstår. Resterende halvpart gjenstår. Uttrekket av rammetilskuddet, det vil si termin 6-10, skjer i forbindelse med revidert nasjonalbudsjett som legges frem i mai. Og det vil da si at første akontoutbetaling i 2016 vil skje i begynnelsen av juli, og vil gjelde da for tredje kvartal. Første utbetaling av inntektspåslag vil skje i begynnelsen av mai, og vil da gjelde for 2 måneder. For kommuner i modell A så vil det da også skje en korreksjon som følge av de endringene i vedtak som da har skjedd siden prosjektoppstart i mai. Det vil si da en endring for mai og juni. Og så deretter så vil vi være inne i da faste rutiner for utbetaling av tilskudd. Og fra 1. januar 2017 så skal da alle vedtak være revurdert, og prismodellen skal da være i full drift. Ja, det var egentlig den delen jeg hadde. Ja, er det spørsmål til dette? Eller andre spørsmål til prismodellen som dere har lyst til å stille nå? Jeg spurte jo i den første sesjonen om hva kommunen får i modell A
som ikke gjelder prising av tjenester. Og jeg føler kanskje, jeg fikk svar på det med ressurskrevende brukere, men jeg føler egentlig at jeg sitter litt sånn tom igjen. Og har ikke, jeg er litt usikker på om du har sagt det, men jeg har ikke noe klart bilde av den. For det er kanskje det hovedusikkerhetsmomentet som vi har i forhold til den, hvilket utslag denne modellen vil ha for kommunen, hvis vi skal klare å beregne det litt på forhånd da. Hva er det vi får i bånd, og hva er det vi ikke får i bånd? Kunne du sagt litt mer om det? Ja, skal prøve. I modell A så er jo da finansieringsmodellen todelt. Og den delen som da dreier seg om tjenester som det ikke innvilges vedtak for, der vil det da gis et rundsumtilskudd. Og det vil da baseres på kommunens eksisterende tjenestetilbud, og være basert på en kartlegging som må gjøres for alle kommunene da, som er under modell A. Mm. Og det er da grunnlaget for utbetalingen av tilskudd i forsøket for de tjenestene. Jeg lurer litt på hvorfor dere har satt en begrensning på 25 millioner. For Drammens del så vil jo da påslaget komme på 2,7% og ikke 4%. Det er klart, for de største kommunene, så blir for eksempel Oslo kommune, så vil jo det bli et enda større beløp. Det er gjort en rimelighetsvurdering i forhold til hva er et fornuftig påslag for kommunene for å kunne ha en styrking, det gjelder modell B-kommuner. Vi antar jo, altså i forhold til Tønsbergs spørsmål, så antar vi jo at de tjener, altså det er sånn at vi må gå gjennom sammen med forsøkskommunene, hvilke av disse, altså hva er tjenester som det ikke går inn under disse tjenester som du har enhetspris på, hva utgjør det? Og vi antar at det ligger på en, altså 10% eller under. Det resterende går da på priser. Og det er klart, for en kommune som da eventuelt øker tjenestevolum, så vil du få en ganske godt påslag på totalinntekten. Men du må se i, altså, hva er på krona, det som nå er beregnet på 2014-nivå, for hva eksempelvis en langtidsopphold institusjon, ordinært langtidsopphold, utgjør. Og det er jo når du har den prisen, og du vet at det er en 2014-pris, og du må se hva vil det bli pris som regnet 2016, og hva har du lagt inn i kostnader på det i Tønsberg, da du eksakt kan se hvordan dette slår ut. Men mange vil anse at 25 millioner kroner er en god slump penger å drive en styrking på, som er for B-kommuner øremerket omsorg uten noe mer spesifikasjon. Ot kommune igjen. Det vi lurte litt på var, hvis vi drifter effektivt, som vi av og til gjør i Kommune-Norge, så har vi litt penger igjen som vi kan omfordele og styre litt mer. Hvor forsvinner de i disse midlene? Får vi de? Altså, ja. Det er øremerket omsorgstjenester. Ja, sånn, ja, men det er greit nok, men innenfor omsorgssektoren da. Ja. Altså, hvis kommunene har et mindre forbruk ved utgangen av året, så kan det overføres til neste regnskapsår. Det kan overføres til og med 2020. Midler som er ubrukt etter 2020 skal tilbakebetales. Til kommunen? Til staten. Ikke prøv da. Altså, nå er det... Vi får ikke penger hos dere, det er staten sitt penger til dere under forsøk. Flere spørsmål? Ja. Løper fra begge kanter. Jo Inge Hagland, det står i forhold til den informasjonen som er sendt ut på side 2 at eventuelle overskridelser skal dekkes av en statlig tilleggsfinansiering.
Men da tenker jeg at dette er en tilleggsbevilgning i forhold til deres egne rammer, ikke eventuelt om kommunene får et... Det er et statlig begrep å gå på hvordan, altså ulike typer budsjettposter på statsbudsjettet, og en overslagsbevilgning er en altså bevilgning som ikke er absolutt bindende, men er basert på altså faktisk forbruk. Så dersom forsøkskommunene, og da snakker vi om modell A, da utløser eller tildeler en betydelig økning i tjenestene, altså får en betydelig vekst, så vil det dekke seg en overslagsbevilgning i forsøksperioden, men ikke etter. Trondheim Mikansen, KS. Spørsmål. Hvis en kommune driver billigere enn det prismodellen gir, slik at kommunen på en måte yter de tjenestene som den får betalt for, men at den da går på en måte med overskudd. Må det overskuddet brukes innenfor omsorgstjenester, eller kan det brukes til andre ting? Ja, det må brukes inn til omsorgstjenester. Du tenker på en situasjon hvor man for eksempel har en god del lavere, altså en lavere pleiefaktor enn prismodellen baserer seg på, for eksempel institusjonstjeneste, og sånn sett får billigere, så er likevel midlene bundet til omsorgsformål. Hvis du hadde vært rådmann, Hvordan ville du da betrakta forsøksordninga i forhold til alle de andre, eller det å ha midler til både å prioritere for de andre tjenestene? Jeg greier ikke helt å se konsekvensene av... Eller i forhold til omsorgstjenestene så tror jeg forstår det groveste. Men jeg synes det er vanskelig å se konsekvensen for resten av kommunen. Altså jeg snakket om de økonomiske rammene og uttrekket tidlig. Og, når du gjør dette uttrekket, så reduserer du altså kommunens friinntekter ganske vesentlig. Og det er de friinntektene som er grunnlaget for prioritering av tjenester. Og de aller meste, rundt 80-90% av tjenestene, er jo finansiert med frie midler. Og det gjør jo at kommunestyret har en frihet til, så lenge de opererer innenfor det lovverket sier det skal gjøre, så har de en rett til å få omfordele mellom sektorene, altså mellom skole, barnehage, omsorg. Nå vil liksom rådmann oppleve at når det gjelder da omsorgsmidlene, så er de trukket ut, og da gjenstår det som er på en måte prioriteringsrommet da, er mellom de øvrige tjenestene med et nivå på friinntekter som er lavere enn før. Var det for teknisk, eller var det forståelig? Svein Ola Kristensen, Randaberg kommune. Jeg sitter med en sånn undring på om det har gjort noen vurderinger i forhold til om dette blir veldig mye mer administrativt arbeid. Hører spørsmålet til nå før eller etter neste bolk? Disse tilskuddsordningene som nå kommer i forhold til ruspsykiatri, vil de bli berørt av dette i de kommunene som skal da være med? Som du ser nå på hvordan vi blikket vårt flykter litt hit og dit. Det er klart, dersom det er tjenester som gjelder omsorgstjenester innberørt, så er det sagt i dokumentet at kommunene må søke på andre øremerkeordninger som i dag. Altså, på sett og vis, det er noen øremerkeordninger som går som de går, og egenbetalingsordninger som går som de går, og altså, business as usual på de er det vi oppfordrer til, sånn at man lakker vær eller blir ekstra ivrig. Vi har forutsatt at man opptrer som før i forhold til de ordningene som er. For det er klart at det finnes enkeltordninger, altså det kan gå på kompetanseløft, eller det kan gå på andre ting innenfor omsorg, som er aktuelt å søke på, enten man har en øremerket ramme eller en fri ramme. Uh,
Litt sånn i forhold til det som signalisert i statsbudsjettet nå, med økt ramme som knyttet opp imot det som var spurt om, da, rusomsorg, psykisk helse, eller skolehelse, kommer kanskje ikke inn. Må man da ta med det i, altså det er jo ikke med på regnskapet i 2015, men det er jo en del av rammen i 2016. Altså det ved samhandlingsreformen så er et av tiltakene å etablere øyeblikkelig hjelpsenger, eller noe som kalles for CAD-senger. Kristin sa innledningsvis at det er jo del av legetjenesten, altså, og det inngår ikke i forsøket. Altså disse CAD-sengene, øyeblikkelig hjelpsengene. Så det er definert som en helsetjeneste, og ikke som en omsorgstjeneste. Men ellers når det gjelder da ruspsykiatri, så man har den rare ordningen at en del av de såkalt frie midlene er øremerket spesielle ting. Det går på skolehelsetjenester, det går på rusomsorg, men det finnes jo i tillegg altså vanlige øremerket ordninger, men en del på frie inntekter for 15 og 16 går på at en del av veksten i de frie midlene er knyttet opp mot helsesøstre med helsesøsterstillinger eller andre ting, og det gjelder vel også delvis rusomsorgen. Ja, skal vi gå videre da? Da er det Trond som fortsetter med rapportering. Da har jeg oppfattet at dette er et spørsmål til gode fra Randaberg. Var det? Ja, for å si det sånn, det fikk spørsmål hvis jeg var rådmann. Jeg har bakgrunn både fra stat og kommune. For et år siden så var jeg kommunal, og nå er jeg statlig. Erfaring fra direktorat og departement. Og da vet jeg at det er ordet, altså den gjenklangen ordet rapportering gir, den varierer veldig litt avhengig av hvor du er og hvem du snakker med. Det blir mer positive assosiasjoner jo lenger opp i systemet du kommer, og mer negativt jo lenger ned. Det er på en måte litt sånn valmen oppfatningen. Men det jeg tror felles for alle, enten man er litt sånn opp eller nede i systemet, eller på en måte nære brukeren eller fjernere fra brukeren, så er man glad i informasjon. Altså får man måtte vite mer om hvordan situasjonen er for brukerne i Halden eller i Oskarstrand eller i, la oss si, i Randaberg da. Så altså, det er viktige ting å vite, det er på en måte hvordan har brukeren det, hvordan har tjenesteyteren det. Det må du på sett og vis hente inn informasjon om. Og du samler den sammen, og så får du litt kunnskap om hvordan stået er. Og et stygt ord er rapportering, og et penere ord er informasjonsinnhentling og informasjonsdeling. Og i forsøket her så omtaler vi fem typer rapporteringer, og da skal vi prøve å gå gjennom det. Det er for det første da dette med utvikling i tjenestevolum er knyttet til prismodellen, og at den skal virke. Så har vi et punkt som heter prognose for samlet forbruk. Så har vi en årlig statusrapportering som en del av et evalueringsoppdrag. Så har vi en supplerende rapportering, og så har vi det som ikke er noe nytt, men som bare er viktig å gjenta her, at det er sånn at alle kommuner har pålagt en rapportering i forhold til IPLOS-systemet og i forhold til KOSTA-systemet. Og det tror jeg ikke kommer som noen bombe her i dag. Heller ikke for Randaberg, vil jeg håpe. Jeg skal love ikke si Randaberg flere ganger nå. Men du tar ordet hvis du vil, ikke sant? Ja. Det her er egentlig sånn, sagt på en annen måte. Linda viste i sted dette her, denne blå og litt sånn figursøylen som viste noe med dette her med nye vedtak, reviderte vedtak, avsluttet vedtak. Og for å få dette her systemet til å rulle, så må det selvfølgelig, man må ta for seg disse prisene på de ulike enhetsprisene, man må ta for seg tildelingene, eller vedtakene, tildelingene, disse estimeringene, og så må det meldes inn. Altså det må rapporteres til direktoratet rett og slett for å få disse korreksjonsoppgjørene på pengene. For å få utløse disse midlene eller ekstra midlene, så må man faktisk melde inn det som skjer i forhold til endringer på tildelingssiden og estimert timeinnsats eller plassinnsats. Så det er ett punkt. Det kalles rapportering, men på sett og vis så er det en del av denne oppgjørsformen for den til å rulle og gå. Så er det, altså, jeg prøvde å vise innledningsvis at vi snakker om ganske store summer. Hvorav sa du, altså, hva utgjør 25 millioner kroner? Det er 2,7% for Drammen.
Og så ganger vi opp i 100%, så ser dere at det ganske store summer ut og går. Fort, altså for de største kommunene, altså ikke de aller største, men vi snakker fort om milliarder av kroner. Og det er klart det er viktig å se hvordan ligger vi an, både for vi som måtte ha ansvar for å gjennomføre forsøket, og dere som skal ha det tett på kroppen, hva, altså hvor bringer dette oss hen. Så vi har lagt inn at vi vil ha en prognose for samlet forbruk for året kvartalsvis. Og det tror jeg er nyttig for oss som driver, og for dere som skal gjennomføre. Så, det har ikke vært sagt så mye om det, men det ligger i korten at det skal gjennomføres en følgeevaluering av forsøket. Oppdraget er lagt ut på Doffin allerede, og en del informasjon vil hentes inn av evaluator. Det vil ikke nødvendigvis, altså i og med at evaluator kan velge metode, enten skjema eller komme til dere, kanskje komme til dere og spørre, ha et fokusgruppe, så er det en del punkter som vi ønsker at evaluator skal følges opp, og som vi da definerer under en rapportering. Det er for det første, hva er situasjonen når det gjelder, vi har fått en del spørsmål i dag også, hva er situasjonen når det gjelder kompetanse ved tildelingsenhetene? Ikke minst, og der tror jeg vi er veldig felles enige om det, hva er på en måte brukerne og pårørendes erfaringer, at de følger opp det løpende. Så har vi dette her system for tverrfaglig samarbeid og samhandling, da, mellom ulike grupper. Brukernes tilfredshet, klagesaks, altså omfang av klagesaker og utfallet der. Og så et punkt som går på forholdet mellom vedtak om tjenester og faktisk utførte tjenester. Da sikter vi til, altså litt av det vi har vært inne på her i dag, hvordan er situasjonen hvis de estimerte timeantallet til en bruker? Jaha, blir det også realisert? Eller er det, får brukeren i praksis et annet timeantall, eller vesentlig annet timeantall, enn det som var estimert ved tildeling? Det kan jo noe med altså hvor ofte en gjør revidering og sånn også gjør. Så er det dette her med forebyggende tjenester, det er jo da mye som ikke inngår i prismodellen. Og så, Liv var litt inne på dette her i forhold til rutinene, en del ambisjoner der. Hva skjer der i forhold til disse verktøyene og rutinene? Og så til slutt etter inntektspåslaget. Det siste ekstra, Iplos, der trekker de ut data en gang i år i dag. Sumrapporter er et uttrekk fra fagsystemene, og denne, altså gjennom prismodellen, hvordan den virker, så får en se litt om i forhold til kroner og øre og produksjonsvolum. Men er det, altså hvorfor skjer det, så er det også forutsatt at man gjør et uttrekk av 6 sumrapporter gjennom året som en forsøkskommune. Og det er, for, dere ser det her, det er på en måte for å gi litt tidsserie tversnitt i forhold til skjer det endringer i, altså, er brukergruppen sånn i behov den samme, men man får flere tjenester, eller skjer det endringer i bistandsbehov hos brukergruppen, som da henger sammen med at man får flere tjenester. Altså, vi kan klare å pare gjennom disse sumrapportene, og se på, jaha, litt om hvorfor ting skjer, og det er nyttig både for når man jobber her sentralt, og det er nyttig for dere å se, får man en vekst litt uforklarlig, eller kommer den fordi at brukerne faktisk har fått mye økt, altså bistandsbehovet deres er økt, og da er det jo helt naturlig at også tjenestevolumet går opp. Det siste går jo på, altså det nest siste rett og sagt, er jo å se spesielt på, det har vært fokus på, hvordan er bistandsbehovet på, for de som måtte få plass på institusjon. Er det sånn at vi ser over tid at det bistandsbehovet endrer seg? At det har vært mye snakk om at de som nå kommer på institusjon har mye større bistandsbehov nå enn for noen år siden. Og dette vil jo en rapport som sier noe om det. Så kan det jo for små kommuner være snakk om at de må identifiseres eller avidentifiseres, at vi får nulla ut, men for en mellomstor eller stor kommune så vil dette her være sumrapporter som gir gode tversnittsdata. Det siste er da ikke noe sjokk, det er den, altså vi bare presiserer at den ordinære IPLOS- og kostrapportering forblir for kommunene. Spørsmål?
Hei, det er Pål Edvinsen fra Ullensaker. Du snakker litt om at det skal rapporteres særskilt på det inntektspåslaget på 4%. Jeg har tenkt litt på det. Hvordan er det egentlig tenkt at det påslaget skal brukes, og hvordan skal vi da eventuelt rapportere på det? Det er jo liksom, i utgangspunktet kunne man tenke at det var en styrking av budsjettet for å kunne gi mer tjenester, men jeg lurer på om det er egentlig tenkt at det er sånn det skal være, eller har du noen tanker rundt det? Jeg har mange tanker. Vi mener ikke at det skal rapporteres. Det som sagt, vi har en følgeevaluering av forsøket, og det går på, altså sentralt er dette her med å, jaha, nås de sentrale målene med forsøket. Men så er det en del sånne punkter som vi ønsker at evaluator skal se litt på, og vi har ikke noen ferdig format på hvordan det skal hende informasjonen, eller om det skal skje gjennom en rapportering, eller om de vil komme og intervjue deg om ja, hvordan har du brukt påslaget, uten å ha noe ferdig skjema på det på forhånd. Så vi tenker også at det er en god måte å inn informasjon på seg, intervjue deg enten som solo eller som en fokusgruppe. Takk for meg. Ja, da bare går vi rett videre.